Til helga er det en ny runde i futsalens eliteserie, men vi skal først gå et par uker tilbake, for Gjermund Udneset var ikke noe særlig å tape for Solør i Tråsdalen. Nei, det gikk ikke helt som planlagt, dessverre. Vi var veldig klare på å ta Solør sist, men det gikk dessverre ikke. Hva var det som gikk gærent? Nei, det er jo det at vi ikke er helt på nett fra start. I andre omgang viser vi at vi er fullt på høyde og er bedre enn Soler, og hadde vi spilt to like gode omganger, så hadde vi vinn i den kampen. Så da det handler om å være på fra start. Mm. Så er man ikke det i Eliteserien, så går det ikke etter planen. I helga skal dere møte Nidaros og Vadmyra, to lag dere kjenner godt. Hva tenker du om de kampene? Det kommer til å bli to helt klart tøffe oppgjør. Altid tøft å møte Nidaros, som er en klubb med stor historie og mange gode spillere. Vadmyra er jo også et godt lag og har vært med i Eliteserien helt siden oppstarten, så det blir helt klart to tøffe matcher, men det er også to lag som passer oss godt akkurat nå, tror jeg. Dere er jo på jakt etter poeng, står jo fortsatt uten poeng så langt i serien. Har du lagt en slagplan? Det som gjelder nå er å ikke tenke så mye på hvordan det har gått. Prøve å se fremover og egentlig ta med oss den gode andre gangen vi spilte mot Solør. Spiller vi sånn til helga, så er jeg rimelig sikker på at de første poengene kommer til å komme inn i kassa, så jeg har full tro på poeng til helga. Det er jo lett å si at man skal nullstille seg og ikke tenke på det at man ikke har fått poeng, men tror du kanskje at det ligger en liten tanke der på spillerne likevel? Ja, altså man kan jo si det. Det er avhengig av hvor sterke man er mentalt, men altså, det er ikke noe vi fokuserer på. Det er en 16 kamper og lenge igjen, men det er ikke noe å legge skjul på at man helst og bør ha poeng snart. Vi får bare ønske dere lykke til helga, Gjermund Udneset, og så får vi håpe at de første poengene triller inn på kontoen. Takk for det.